Hei sammen folkens, velkommen tilbake til Sky Factory 2. Siden sist så har vi fått et trade her på nytt igjen. Det regner fortsatt. Men vi har fått mine ihop en god del med cobblestone. Og vi har fått, vi har fått en modifier på øksa vår. For vi har kommet opp en level. Men vi skal ta oss og hive den. Skal vi se, hva er det vi egentlig har fått der? Vi har vel fått den. Reinforced 1. Og så har vi gått opp til mining level. Kopper. Så det er jo ganske greit. Så det vi skal ta og gjøre nå, det slutter å regne. Det var jo perfekt. Det vi skal prøve å få gjort nå, skal vi se, to sekunder. Ja, fikk jeg melding her. Sånn. Fikk med den. Det vi skal prøve å få gjort nå, ja, det er å få tak i resterende av det vi trenger her. Vi trenger egentlig bare litt mer iron ore for å kunne lage den world upgrade, world iteration upgrade. Der kommer det tre til, ja. Så vi skal ta hamre litt stein. Skal vi se. Hvis jeg tar, jeg tror det skal gå og gjøre på fire. Ja, det gjorde jeg veldig sist gang. Oi. Først du kommer, så vi skal lage til her. Jeg tror jeg lager til en stack først, jeg. Så ser vi hva vi får ut av den. Bravong! Så det er da begynner å sifte. Så jeg skal ta så for sifte sammen det her. Nå skal jeg bare tømme inventoriet med litt her. Først. Ah, ja. Jeg skal ta og lage ei... Skulle fått med litt storage, litt mer storage. Så skulle jeg ha fått rydda opp i disse her kistene mine, sånn sett. Setter den der vi, så har vi det som en litt sånn roteskuffe. Akkurat nå. Disse kan gå inn. Jeg brukte nesten hele, ja. Den skal inn. Hadde vi en chest der? What? Ja. Da kan vi sette den her borte da. Så har vi dobbelt chest med bordet. Det er jo bra. Ja, da skal jeg ta oss og sifte her. Og så kommer jeg tilbake når jeg har tatt den stacken her. Så straks tilbake, folkens. Hei så, folkens. Da var jeg tilbake igjen. Da har jeg fått sifte ihop her. Og vi har fått en god del med broken iron ore, så vi skal ta og se om vi får litt ekstra ut av. Smelter det ned, 14, ja. Da har vi oppi, da har vi hatt tre fortsatt, ja. Hadde ikke vi noe mer her? Nei. Oi! Det gikk ikke sånn som det skulle. Sånn, og så skal vi ned på treene. Denne musa mi her, den er litt sånn, litt for følsom, ser det ut som. Da er vi oppe i 4 døst, nice. Pluss det vi har her, så vi kan egentlig ta vekk 2 da. Og så tar vi charcoal, hadde ikke vi det her? Seriøst? Vi har et charcoal liggende seg. En annen ting, jeg var stått og tømte mobspawneren vår. Så vi har fått oss en loot bag, så den skal vi ta litt senere. Sjekke hva som er i den. Setter vi charcoalen her vi. I tillegg så har vi fått noen vanvittige trær her. Så jeg er egentlig ganske usikker på om jeg klarer å ta det med... ...med den her. Vi skal ta og få... Tatt en del i hvert fall. 23, wow. Så må vi reparere den. Skal vi ta litt til. Nå har vi 51. Vi har fortsatt mer oppi her. Så det her er faktisk litt gøy, synes jeg. Når du får sånn som dette her. Vi tar og hopper opp her vi. Vi. Så har vi 64 der.
Litt mer borti der, men jeg vet ikke om jeg gidder å... Nei, jeg gidder ikke å ta det. Rett og slett. Så nå skal vi ta tredje her, selve tredje. Vi skal ta for mine opp den. Bang. Hoppe ned der, ta litt skade, det går greit. Så skal vi ta og få tatt tre da. Oh! It will harder. Plus en diamond. Nice. Durability plus 500. Kult. Det var det lenger. Det er bra. Det er nok vi trenger faktisk. Og så får vi masse tre da nå. Nice. Så da ligger vi veldig bra an i forhold til saplings og wood og hele pakka der. Vi skal ta lag til litt mer grass vi. Grass, gress. Alt etter hva dere vil si. Så har vi selvfølgelig fått vatten i den her, men det er helt ok. Selv om vi har disse. Det er silkvormen også, sånn. Masse grass, nei masse wood. Den skal vi ta på slutten av episoden, tenker jeg. Vi tar og legger den ned i, og så skal vi sjekke ut her, for nå har vi fått det vi trenger. Ja, vi må faktisk ha to sticks. Så skal vi ta og lage til en upgrade. Der har vi den. World Interaction Upgrade. Nice. Vi henter den og en sand. Så tenker jeg vi har det her. For da setter vi den der. Den skal vi ha oppå her bare for å få fylt den her. Men inni den her så skal vi sette den da. Nå begynner han å ta ut cobblestone. Han vil fylle opp i her. Flott. Og han vil fylle her. Så nå trenger vi faktisk ikke å mine lenger. Nå skal vi bare konsentrere oss egentlig om å knuse dette her ned hvis vi trenger å gjøre det. Så nå har vi en stack allerede. Putter disse inn i jeg. Her er fullt, så dette her skal bli laget om til lava. Så det her hjelper oss fryktelig masse faktisk. Greit. Hva var det jeg tenkte videre da? Vi kan sjekke boka. Check the book. Automate your cobblestone generator with transfer node. Det har vi gjort. Den her har ikke vi gjort enda, men det har ikke vi nok gras enda. Build a second layer to your island below the level you started from. Så rett og slett under her så vil jeg at vi skal bygge mer. Så det skal vi faktisk ta og få gjort. Vi må finne... Nei, vi har jo ikke bygd for lenge nå. Så jeg må eventuelt smelte ned det her nå. Åh, for å få jeg bytte til. Vi kan ta disse klokkene her vi. Så vi får smelte ned begge to med begge to her, skal jeg si. Vi må ha en bytte til å ta med oss vatten, så vi kan lage et litt sånn vannstilas på en måte. Lack of better words, liksom. Men jeg synes det er greit å bare lage til en vanlig bøtte. Det er greit å ha. Da kan vi... Vi kan ta oss og kjøre oss ned her, vi. Men vi må ha... Vi tar med cobblestone, siden vi får inn masse cobblestone nå. Synes jeg er like greit. Vi må ha... Kan jeg lage... Jeg kan lage sticks. Ja, litt til. Åh. Sånn. Sånn at vi kommer oss opp igjen. Det er jo litt viktig. Åh, nå holdt jeg faktisk på å bare hoppe ned igjen. Åh, lala.
Det skulle tatt seg ut. Ha. Skal vi se her. Da skal vi ta og kjøre det her vi. Sånn. Så hvis jeg nå tenkte litt feil her, men det er greit. Ja, sånn. Så kan jeg faktisk ta bøtta her. Plukke opp vattnet. Og så begynner jeg med skift. Husk skift. Ingen sticky keys nå. Jeg vet ikke om det er sticky keys på Windows 8. Så her har vi faktisk en ganske grei plattform nå. Underneath. Men vi skal... Skal bygge den ut litt mer. Det skal vi. Vi tar alle de 13 vi har igjen her nå. 7 stykk til. Sånn. Greit, vi tar og bare plasserer de siste to her også. Da har vi det. Kan vi... Ok, jeg tror vi må... Tatt litt ut her også. Sånn at vi ikke er rett på enden her. Da skal vi ha vekk det her. Det trenger ikke vi nå. I tillegg så skal jeg sette en heil her. Skal vi ha en sånn. Så da har vi en plass ned til undergrunnen, skal jeg til å si. Jeg skal ta og gå ned og så lage til litt gjær også. Vi skal faktisk lenge bort gjennom her, egentlig. Her laget jeg gjøre. Sånn. Og så setter jeg en torch her, for her er nok sikkert muligheter for monster å spawne her nede. Og det vil ikke vi ha noe av. Vi må faktisk ha litt mer fakler, ser jeg. Så det spørs om jeg må putte den inn her og få kokt opp litt mer charcoal. Og her borte var jo det mulighet for spawning. Greit, vi trengte ikke den andre, men det er fint å ha. Setter vi en der, ja, det er bra. Da har vi en plattform under. Så da kan vi gå bort og så check. Make obsidian with stone barrels, may tinkers construct smeltery, ja. Det var det jeg tenkte. Jeg har egentlig tenkt litt på den også, men jeg har lyst til å ha litt mer dirt først. Så nå har vi 4, så det er jo liksom ingenting. Jeg skal ha ut litt her, for jeg skal lage til litt mer gjære. Vi må jo få gjære ferdig rundt her. Jeg vet nok jeg kommer til å lage til en plattform til noe i forhold til å sette smelter igjen på, for eksempel, og sånne ting. Det vil jeg sånn der i. Ja. Så jeg lurer på å bygge ut. Hvor skal vi ta det da? Skal vi ta det ut her? Smelter igjen ved siden av der, kan få lava derifra. Ja, det tror jeg blir bra. Ja. Det gjør vi. Men da tenker jeg at jeg har lyst å... Skal vi se, ta litt til her. Jeg har lyst til å koke meg opp litt vanlig smoothstone. Jeg skal lage en ting.
Furnace, og hvis du setter den furnacen tilbake igjen. Ah, var ikke det sånn han var? Du kan lage noen sånn 3D furnace-greier, tror jeg. Og så hvordan... Åh, du skal smelte den, ja. Aha! Da skal vi gjøre det. Så du skal kunne smelte den her ned, og da får du en sånn 3D furnace, der du ser tingene inni. Nå mens vi venter på at charcoalen der skal bli ferdig, så kan vi... Ah, det kommer ikke på her nå, funker nå. Da kan vi sette ting på plass her, faktisk. Skal vi lage meg litt svelte, hva slags. Hadde vel vært litt lettere, tror jeg. Fikk en miniature red heart, det gjorde det kult. Kjekt å ha. Putte dette her inn i. Inn i båsen igjen. Der er ferdig. Hvis det er å kukke den her opp. Skal vi ta og se her litt. Da har vi den. Det jeg har lyst til å gjøre da, det er å... Sette den bort her. Så der du. Det som er kult nå, det er å sette vi den inni der. Så ser vi han ligger inni der. Så vi skal ta og smelte litt stein. Så ligger stein oppi her. Nice. Så skal vi ta og sette den oppi der vi. Dritkult. Så ser du når det er ferdig, så er det, renderer det her borte. Så det er faktisk dødskult, synes jeg. Vi må ha noen slabs. Jeg tror det skal være nok. Skal vi ha litt mer gjære? Håper det er nok. 14. Ja, det bør være nok det, altså. Skal vi da få bygd ferdig gjære rundt her i hvert fall. Det hadde vært greit. Sånn. Så da har vi laget mobspawnene våre ganske sikker. Der! Sånn. Da kan vi faktisk bare smashe disse her hvor som helst og... Ting vil ikke dette under og utføre. Må han dø nå da? Ah, en lootbag til! Og det er en rare lootbag. Nice. Rare lootbag. Kult. Men da tror jeg faktisk kanskje vi skal bare ta og sjekke ut de lootbagsa. Putte de tilbake igjen der. Det kan få lov til å koke opp. Rare og en common lootbag. Skal vi se her hva vi får. Vi tar en common først vi. Common lootbag. Iron ingot. Nice. 3 stykk. 7 nether quartz. Og... 4 nether warts. Det er faktisk ganske bra. Så legger jeg resten bort her. Veldig greit å få iron. Ok, en rare. Hva kan vi få her? Vibrant alloy. Den har vi vel en av, tror jeg. Service quartz, crystal og sacred rubber sapling. Warning, pack rats, ship, world ship, what? What does that mean?
Ok, før vi setter opp den, så tror jeg vi skal flytte oss langt, langt vekk før vi spåner det tredje, skal jeg til å si. Retten og sletten. Men nå er det natt. Ja, så vi har jo fått gjort litt. Upgrade your monster farm to kill monsters automatically. Den tror jeg faktisk vi skal kikke litt på. Vi har vel kanskje ikke nok iron helt enda. Så farming age, den også kommer vi til å komme til. Jeg tenker det når vi har fått laget til nok dirt og sånn, så skal vi få laget til både farming og spåne dyr og sånn, rett og slett. Men nesten full barrel her. Her er tre bytte i hvert fall med lava. Det er godt. Så denne her er begynt å smelte ihop masse stein til oss. Jeg tenker, der som smelteren skal stå, tenker utover her, så blir det nok en steinplattform jeg kommer til å ta. I hvert fall det jeg tenkte. Så da vil jeg bare si tusen hjertelig takk for at dere kom og så på denne episoden. Håper dere likte den. Og ja, dere kan få treffe i kveld videre, folkens. Snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!